Endelig er det tid for å kåre 2 udugelige og et fantastisk teammedlem. Vi skal ha konkurranse. Vi innbiller oss gjerne at vi er gode til å ta imot asylsøkere og flyktninger her i landet. Materielt sett så er vi kanskje det, men er vi i stand til å få en nyankommet innvandrer til å le når vedkommende ikke er i stand til å forstå et kløyva ord norsk? Kan vi svippe innom vår nye nabo en efta og bringe frem et smil? Se, det er dagens konkurranse. De dere skal forsøke å få til å le er Makka og Nazar fra Tsjetsjenia. En stor applaus til dem. De kom rett fra asylmottaket og så alt for vanlig ut når de dukket opp her tidligere i dag, så vi har måttet slenge på dem disse klærne for å gjøre dem litt mer stereotype og fordomsfulle. Men, og dette er helt sant og meget viktig, de forstår altså ikke et eneste ord norsk, og dere har en meget vanskelig oppgave foran dere. Lykke til. Ta godt imot første deltaker, Harald Eia. Fra universitetet så vet jeg at tsjetsjenerne er et sentimentalt folk som elsker triste sanger om svunne tider, og derfor skal jeg fortelle en vits fra deres hjemland som spiller på tsjetsjenernes hang til sentimentalitet. Og jeg regner med at denne vitsen vil få dem til å le og gråte om hverandre, for latter og gråt, ja, det sitter løst, men tett i denne plagede enklaven. Ja, jeg vil fortelle den på russisk. Вы знаете, сколько чеченцев требуется, чтобы заметить лампочку? 10. Один заменяет лампочку, а 9 человек поют о том, какая хорошая лампочка была. For et flott folk. Ja. Latteren er jo det gaven, og det kalles jo latterens folk. Ja. Ikke helt sikker på hva de lo av, om de lo av vitsen eller måten du sa det på. Og de ler, latter er tegn på respekt. Vi går videre. Nestemann ut er Bård Tufte Johansen. Tsjetsjenia er på mange måter et u-land, og jeg har inntrykk av at u-land de har en litt barnslig humor der. Altså, jeg vet de har en barnslig humor der. Ikke så mye sånn britisk understatement og ironi, så jeg satser på et veldig barnslig fødselssketsj. Men det er ikke noe barn jeg skal føde, for å si det sånn. Veldig barnslig sketsj dette her, altså. Ja. Press på. Ja, press. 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 Nå på meg! Sistemann ut er selveste teamlederen, Atle Antonsen. Dette er Ahmad Kadyrov, den nyvalgte presidenten i Tsjetsjenia, og han er sikkert veldig dårlig likt av innbyggerne, fordi han er en nikkedukke overfor russerne. Og det er selvsagt ingen som tør å tulle med ham der nede, så hvis jeg som den første driver gjøen med presidenten deres, så vil jeg utløse en eksplosjon av oppdemmet energi, en latterbombe, en kjempelatter, så jeg skal altså bedrive politisk satire i Hallo i uken-tradisjon. Det er mulig at det er et lite problem at jeg ikke vet noe særlig om han bortsett fra utseendet, men det burde gå greit. Ja? Hæ? Ok. Herregud. Ja. Det inntrykket de sitter hjemme hvis de ikke slipper inn i landet. Vel, fasit skal lages. Hvordan går man frem for å få innvandrere som ikke behersker vårt vakre språk til å le? Har Makka og Nazar bestemt seg for hvem de synes er morsomst? Последний человек. Tredje, последний. Den siste viser seg Atle. Ja, den tykker!
Den tyske